nTellys Jul presenteres av Bakhuset, Jodheim Hansen, Nesjana Kjøpesenter og Sne Eiendomsmegling. Det 15. desember, og I dag skal taperen gjøre en tysk tradisjon som heter Knocking Night. Og så kjent som Köpfenacht. Det her altså noe ungene gjør I Tyskland på en torsdag før jul, der man skal gå rundt I nabolaget og bråke med litt bøtter og spann, lese dikt til dem som eventuelt måtte komme ut og kreve å få belønning for det. Helt pres! Narkomanen gale. Du må slutte å filme, det blir jo dritt med tømmende film. Bang, bang. Er du klar for å bli den gale? Kan du tro om det her, Martin? Han har jo vært... Han har jo vært både penis ute. Overlyd. Og hva andre var du ute? Han var en sånn gal fyr som var flyttelass. Flyttelass, ja. Og folk så på meg som narkoman og gal. Hva slags dikt skal du synge? Jeg har en sånn dikt som passer ganske bra. Som noe sånn, når nissefar her, og så ender det med noe sånn... At man må gi godteri og sånn der. Oi, ja, det høres jo bra ut, det. Men du klarer at du må kreve belønning. nTellys gaterotte. Folk kommer til å gi meg godteri for at jeg skal forsvinne. Nissen her med røde nisseklær. Ja. Har du litt godteri, så gjerne gi det til meg. Jeg ute og gjør en tysk juletradisjon som heter Köpfenacht. Der jeg banker på. Her, og så krever... Så krever jeg belønning. Jaha. Har du godteri eller kjeks? Tusen takk! Vær så god! Ha det! Altså, det må faen være godkjent når jeg får safari. Ja, det synes jeg greit. Det godkjent. Ja, du sa ikke hva du skal få, det greit. Köpfenachte, Köpfenachte. Köpfenachte! Jeg ute og gjør en tysk juletradisjon som heter Köpfenacht, der man banker på denne toppen her, og så får jeg godteri for det. Köpfenacht. Hvor mange kan jeg ta? Hvor mange kan jeg ta? Hva er det du kjenner? Tusen takk! Folk tror jo jeg gal I hodet. Nå var det noen som spurte om de kunne hjelpe meg. Jeg skjønner hvorfor han ble sånn ekte sur når han, så han ble sånn, ikke vil gjøre det. Nei, det skal ikke være meg. Dette noe av det mest absurde vi har gjort. Siste hus, Mathias. Hallo, Köpfenacht. Pappaen din hjemme? Ja. Kan han komme ned? Nissen her utenfor ditt hus. Han krever boller og brus. Han I røde klær. Strømper på. Gjerne gi meg godteri nå! Oi! Ja, se det. Der var masse! Tyrkisk pepper til og med, he? Det bra. Tusen takk! Ho, ho! Ha det bra, ja! Ha det bra! Alt I alt, kanskje ikke så lurt å gå Knocking Night, Köpfenacht, I Norge enda. Men kanskje om noen år, altså!
siste fyren ga meg trua. Keppelnatte! Knocking Night gikk nok ikke helt etter planen, og Mathias må se langt etter poeng. nTellys jul presenteres av Bakhuset, Jodem Hansen, Neshana Kjøpesenter og Sne Eiendomsmegling.